Ingenting er som å se verden fra oven. Å få zooma ut og se alt i perspektiv. I 20 år har jeg flytt på kryss og tvers av Norge. Og i år hadde jeg planer om å fly fra Nordkapp til Nesnes med paraglider. Lite visste jeg hvor denne turen egentlig skulle ta meg. Den der boken med hullet der, bare ene der, ja, her den. Ja, den ja, ja, den ja, den ja, ja da. Det går aldri bra, det var det jeg visste. Nei. Et tilfeldig møte med Mattis skulle få meg til å kansellere alle flyplaner. Du kan ikke dere. Og heller planta føttene midt på Finnmarksvidda. Mattis inviterte meg inn. Jeg fikk følge han og flokken hans gjennom et helt år på vidda. Den soveposen skal jeg brenne når jeg er ferdig med den om 3-4-5 dager. Gjennom 4 årstider kan du følge meg. Ja, det er Mattis! Jeg så det! En enkel eplebonde fra Hardanger. Og vennskapet mitt med Mattis, en reindriftssame fra Kautokeino. Da var vi på beina igjen. Det verste jeg har vært borte i. Jeg har trygge veivalg, jeg har følge de. Jeg kan love deg at dette blir et eventyr helt uten noe vanlige. Helvete, jeg har kjørt meg vild. Jeg så noen dyr nede på enga der. En personlig reise. Jeg er ikke så vant med at folk rundt meg egentlig bryr seg. Et eventyr. Jeg kan. Da! Og et vennskap som skulle forandre meg for alltid. Ja vel. Så du stiger inn i her, du. Jaha. Ja. Hva er du skeptisk på? Jeg vet ikke, jeg synes når du sitter litt etter. Hvordan liker du livet på fjellet? Nei, det er jo det som er liv. Testosteron. Testosteron. Testosteron.